Prins hadde jo sansene for gitarra, så hadde man funnet Stratocastera også. Det er innenfor. Ikke sant, Geir? Nei, ikke sant. Ja. Dingen skal bli tromma for neste gang. Den skal bare sånn, ja. Men jeg bytte ikke gitarra for hver låt, da. Den skal vi gå. Da skal vi ta opp toppen ned til Elvet Street. Thank you.